Jeg har laget den, men jeg tror du har rett i at jeg har glemt å legge den ut. Og det, hvis jeg glemmer andre ting også, så er det lov å sende mail og minne meg på. Ja. Men jeg skal prøve å huske å legge den ut med en gang etterpå nå. Skal vi se. Dette går det an å takke på flere måter. Nå er det sikkert noen av dere som har tatt et overblikk og sett hva som er lurt. Men hvis vi nå leker datamaskin, så må den bare gå helt systematisk til verks, for den forstår jo egentlig ikke hva noe av dette er for noe, og så den må ha en sånn metode å gjøre dette på. Og da kunne vi tenkt oss, det var denne vi skulle bestemme, ikke sant? Så jeg kunne bestemt meg for å begynne fra venstre, eller kan bestemme meg for å begynne fra høyre, eller kan bestemme meg for å velge et tilfeldig tall mellom 1 og 4, og ta det først, og så velger jeg et tilfeldig tall blant de som er igjen, og så tar jeg den som nummer 2. Så det er i hvert fall 3 sånne metoder jeg kunne brukt her for å få lage en eller annen sånn beslutningsregel. Nå velger jeg bare en ut av de, jeg velger at jeg begynner fra venstre. Og det betyr at jeg starter ut nå med å se på øyefarge, og den kan enten være blå, eller han kan være brun. Og da må jeg se, er det sånn at alle som har brune øyne velger fotball? Nei, det var det jo ikke. Sant? For både brune og blå øyne kan ha fotball, men kanskje det er noen ting med at brune bare har nettball. Der. Nei, der var det jammen en blå med fotball også. Så den der øyefargen, den sa meg egentlig ingenting nå om hva disse her folkene har valgt. Så da må jeg ta og dele opp på nytt. Så da er det neste jeg skal se på, det er om en er gift eller ikke gift. Og da må jeg sjekke det på begge to her. Om en er gift eller ikke gift. Så får vi sjekke. Blå øyne og gift. Er det noe blå øyne og gift? Det var fotball. Blå øyne. Det var faktisk bare en som hadde blå øyne og var gift. Er ikke det riktig? Den der. Og valgte fotball. Så det betyr faktisk at disse her, de som har blå øyne og er gifte, de velger alltid fotball, de. Så det kan jeg si utifra informasjonen jeg har her. Om det er meningsfylt, det er noe en helt annen ting, da. Men jeg kan si det utifra de dataene jeg har her, så kan jeg konkludere med at blå øyne og gift, da velger du fotball. Hvis du har blå øyne og ikke gift, da, hva gjør du da? Skal vi se. Ikke gift, da velger du fotball. Blå øyne og ikke gift. Nei, da valgte du nettball, så da vet jeg ingenting likevel. Ok, så her må jeg nå gå videre til neste, og det var om en var mann eller kvinne. Da skal vi ha blå øyne, ikke gift, mann, fotball. Blå øyne, ikke gift, mann, fotball. Blå øyne, ikke gift, mann, fotball. Ja, her, han der, da gjør vi sånn, og så skriver vi fotball der. Da kommer vi til en ende. Så hvis en har blå øyne, ikke gift og er mann, da velger en helt sikkert fotball. Men det var jo egentlig ingen sånne da. Var ikke alle som hadde blå øyne og ikke var gift, var de menn alle? Eller var det noen damer? Nå må vi sjekke det. Blå øyne, ikke gift, var en mann der. Det var en mann der, og det var en mann der. Og det betyr at jeg kan faktisk... Jeg behøver egentlig ikke sjekke om det er damer eller menn, men her er det noe litt sånn uklart da, egentlig. Men så lenge en har blå øyne og ikke gift, så vil en både være mann og en vil velge fotball. Så jeg kan egentlig nå
gå hit og skrive fotball igjen? Kan ikke det? Var det sånn at alle som hadde blå øyne valgte fotball da? Har jeg tullet? Må dere hjelpe meg litt her. Blå fotball, blå fotball, blå. Stemmer det? Ja, så da kan jeg jo faktisk bare gå hit og si at har du blå øyne, så velger du fotball. Nå var det et eller annet jeg overså sikkert i første omgang. Riktig? Ja. Så det er de brunøyde vi må se litt mer på. Ok. Brunøyd og gift, da velger du fotball. Brunøyd og gift, da velger du fotball. Brunøyd og gift. Nei, der var det en som skar seg. Så brunøyd og gift, her vet vi ikke så mye, for her var det begge typer. Så ser vi på neste, som var kjønn da, mann, kvinne. Skal vi se. Brunøyd, gift, mann, fotball. Brunøyd, gift, mann, fotball. Brunøyd, gift, dama, nettball. Men brunøyd og gift, ja, det ser faktisk ut som om alle disse her, de velger fotball. Ja. Men hvis en var dama da, var brunøyd og gift og var dama, da valgte en faktisk nettball. Sånn. Og så var det de brunøyde som ikke var gifte. Hva kan vi si om de da? Brunøyd, ikke gift. Den valgte nettball. Den valgte nettball. Den valgte nettball. Den valgte fotball. Så her må vi igjen skille på det neste kriteriet, som var altså mann og kvinne. Og hvordan gikk det her da? Hvis en var brunøyd og ikke gift, og var dama, så valgte en nettball, og så valgte en fotball hvis en var mann. Så her ble det fotball, og her ble det nettball. Sånn. Og da ser dere at det går faktisk an på en sånn systematisk måte nå, å lage meg et beslutningstre. Så en kaller dette for et beslutningstre, der jeg starter på toppen med å stille spørsmål om øyenfarge, sjekke øyenfargen. Hvis den er blå, så er det helt sikkert at det er fotballen hører til, ut ifra det settet med data jeg har å lære ifra nå. Hvis en har brune øyne, så må jeg sjekke om en er gift eller ikke. Hvis en er gift, så må jeg videre sjekke om det er mann eller kvinne, og da vil jeg få ut de to her. Hvis en ikke er gift, må jeg også sjekke om det er mann eller kvinne, og du får ut de to der. Og dette treet vårt, det har 1, 2, 3, 4, 5. Det er et tre med 5 blader, sier en, for det er enden på grein og er et blad. Og vi ser at vi måtte gjøre 1, 2, 3, 4 sånne forgreiningsoperasjoner for å komme fram til riktig klassifisering da, hvis vi hadde en ny student nå som visste de der 4 første tingene om, men ikke den 5. Og så er det helt sikkert noen av dere som har sett at det går an å gjøre dette på en annen måte. Denne er vel, dette er enda en variant. Her har de begynt med øyefarge, slik som vi gjorde. Så har de sett på om en var gift. Ja, da fant en ut at alle med blå øyne, de spilte fotball. Så spurte en etterpå om en var gift. Og så valgte de da ikke se på kjønn, men å se på hårlengde. Og hvor mange blader fikk de da på treet sitt? De fikk 1, 2, 3, 4, 5, akkurat som oss. Men de klarer å avgjøre
om man spiller fotball eller nettball utifra de greiene her òg, da. Ja. Ikke sant? Ja, nå er, skal du se, andre enden, det er den jeg ikke vet, så jeg kunne ikke begynt på der, men jeg begynner andre enden der. Det hadde gått... Nei, for det er den jeg skal bestemme. Så nå tenker vi også at dette er på en måte læringssettet mitt. Og det datamaskinen skal bestemme, det er at det kommer en ny student som har brune øyne, som ikke er gift, som er en dame, og som har langt hår. Vil hun velge nettball eller fotball? Det er det som er spørsmålet. Og det er den jeg skal finne ut av, som skal være på bladet mitt helt til slutt. Men bortsett fra den, så kan jeg starte hvor jeg vil. Og det som er åpenbart her, det er jo at jeg må starte der. Sant? Starter jeg der, så er det ett spørsmål. Er det dame eller mann? For alle damene her har jo valgt nettball, og alle mennene har valgt fotball. Så det vi ser da, er at for å få dette til å bli en algoritme som går fort, ikke sant? Jeg vil gjøre søket mitt fort, så er det kjempelurt å velge en lur ting når jeg starter. Du må starte på riktig plass. Og så er spørsmålet, ja, vi kunne ta et blikk, der var, jeg vet ikke om det var 10 rader i denne tabellen eller noe sånt, og med et ganske kjapt blikk så dere hva vi burde velge, ikke sant? Vi så at det er jo ikke egentlig kjønn som bestemmer dette her, og de andre er helt irrelevante. Men det vil du aldri i praksis ha et datasett som verken er så lite eller så lett å overskue. Det vil være mye mer sammensatt. Og dessuten så må datamaskinen ha en metode, men da finnes det faktisk algoritmer som hjelper han med å velge hvor han skal starte, slik at du får et tre med færrest mulig forgreininger, og det betyr få sånne her blader, da, sånn at du fort kommer frem til beslutningen hva du skal ha. Og hvordan de algoritmene virker, det er langt utover det vi skal kunne noen ting om. Men når for eksempel Finn, som du nevnte, da, bruker dette hvis du skal... Altså Finn bruker det for at du skal få hjelp til å prissette ting du vil selge. Ja. Så bruker de objekter som ligger på Finn allerede, går ut ifra, eller som de har solgt innen rimelig tid, som... på en måte læringssettet sitt, og så har en beskrivelse av det med en del kategorier som en da bruker, så skal en finne det som ligner mest. Og da kommer det an på hvor gode er kategoriene, sant? For det var ganske tullete de kategoriene vi hadde her, de var irrelevante mange av de i forhold til hva en velger sport. Så du er nødt til å ha gode kategorier som betyr noe for prisen i tilfelle der da. Og så avhenger det også av hvor mye data du har i det settet som algoritmen din har brukt når han lærte. Hvordan han skulle gjøre det når han på en måte bygde treet sitt som han bruker for å bestemme. Men det er én metode å gjøre dette på da. Så er det en annen metode som en også bruker til klassifisering. Og akkurat som vi her skulle forutse om denne studenten ville velge fotball eller nettball, så er samme greie å forutse hvordan vil aksjemarkedet utvikle seg, hvilken diagnose skal vi gi en psykiatrisk pasient utifra de symptomene vi ser, for eksempel. Hvor lenge vil denne pasienten trenge behandling utifra, og så har en del sånne kriterier som en da kan mate inn. Det er i hvert fall eksempel på ting som dette har blitt brukt til. Men dette med neurale nettverk, det bygger på, altså det har noe med nerver å gjøre. Og det betyr ikke at datamaskiner bruker hverken hjernecellene til katter eller noe, eller mus eller noe sånt, men det betyr at en har... Det bygger på noen sånne grunnleggende ting om hvordan nervesystemet vårt virker, og så har hun prøvd å etterligne det og funnet ut at yes, dette kan jeg bruke til klassifisering. Men da skal jeg bare tegne veldig kjapt en sånn nerveceller og forklare meget
overfladisk hvordan den funker, men nok til at vi skjønner analogien. Jeg vet ikke om noen av dere har vært borti og har hatt biologi eller noe sånt, men når vi tegner nerveceller, så pleier vi å tegne at de har en cellekropp. Inni her er det en cellekjerne, og så har de en lang utløper. Utløperen heter akson. Og den, det aksonet, det treffer da på en ny nervecelle her borte. Og alle disse nervecellene har ett akson, men det kan godt inn til den nervecellen der komme aksoner ifra flere andre nerveceller, sånn at du kan tenke deg at du har et sånt nettverk av nerveceller hvor de sender ut et akson, men de kan få inn signaler ifra mange. Så det er da det neste prinsippet her, at det er enveiskjøring i nervesystemet. Alle nerveimpulsene, de går den veien ifra cellekroppen og ut i dette aksonet. Er det ok? Sånn, så nervecellene våre, som vi da finner i ryggmargen, i hjernen, vi finner de for så vidt også ut i lemmer og alle deler av kroppen vår, men det er nå i sentralnervesystemet at du har masse sånne koblinger mellom nervecellene, da, for eksempel i hjernen. Og da er nervesystemet laget på en sånn måte at hvis en nervecelle, hvis denne nå for eksempel er i kontakt med en sansecelle her, da, tenk oss det. For eksempel kommer signal fra øyet, fra en celle i øyet for eksempel. Så er det sånn at for at denne sansecellen her skal på en måte sende det signalet videre og si at ja, nå oppfatter jeg at det skjer noen ting her, så må styrken på signalet den får inn her, det må være sterkt nok. Styrken på signalet som kommer inn her, det har samme styrke alltid. Så det betyr at for at denne skal sende videre, så må han som regel få signal fra flere celler. Men så er det også noen celler, så denne sender signal om at hei, det skjer noen ting, send signalet videre. Men så er det også noen som sier, som kan komme med signaler, det betyr ingenting, du kan droppe det, dropp signalet. Så det er aktiverende og deaktiverende aksoner som kommer inn mot en nervecelle. Og da er det summen ut av signalet som man får ifra flere andre celler som avgjør om den skal sende signalet sitt videre til neste, og så videre, og så videre. Er det mulig å skjønne? Ja. Og så har en begynt å etterligne dette med elektriske kretser. Og da tenker en seg at en sender strøm inn mot et punkt fra to eller flere plasser. Og så må en avgjøre, skal dette signalet som kommer inn, hvilken styrke skal det ha? I nervecellene så er det på en måte kun en styrke på signalet her, det er på eller av. Men i en elektrisk krets så kan du jo kanskje gjøre dette på litt ulike måter, muligens. En kan gi de vekter. Tenk oss nå at disse signalene for eksempel kan ha ulik frekvens, slik at vi får ulike vekter på denne. Og det tilsvarer jo litt dette her med at du kan ha stimulerende og hemmende, sånne en kaller for synapser, disse her kontaktpunktene. Og da er det summen av signalet som kommer inn her, som avgjør om denne komponenten her skal sende signal videre. Og da har han en eller annen terskelverdi, som er sånn at hvis summen av signalet er over terskelverdien, ok, da går det videre. Hvis summen er lågere enn det, så kan jeg bare stoppe her. Det var ikke viktig. Ser dere for dere? Sånn at du har flere signal som kommer inn mot ett punkt. Her er bare tegnet to, det kan godt være flere. De har ulike vekter, slik at for eksempel frekvensen på dem kan være forskjellig.
så må en vurdere når en kommer hit da, er styrken sterk nok til at jeg skal sende signal videre, eller skal det stoppe? Hvis vi nå tenker at vi skal bruke dette til å drive med klassifisering, så har vi, kan en instans, for eksempel en person som begynte på dette universitetet vårt her, som vi hadde i forrige eksempel, har flere attributter vi vet noe om. Vi vet, hva var det vi fikk vite da? Det var øyefarge, kjønn, om man var gift eller ikke, lengden på håret. Det var liksom det vi fikk vite. Og det vi ønsker å få ut her da, det er ut ifra det jeg har fått vite her nede, så skal jeg ha ut enten at han skal spille fotball eller nettball. Og da, det som er prinsippet nå, det er at for å få til å gjøre den riktige beslutningen, så kommer det litt an på hva som er vektene på de forskjellige signalene som går videre. Sånn at det som er jobben til et sånt system, det den gjør med dette læringsdatasettet sitt, det er å bestemme de riktige vektene, slik at når han kommer hit, så er det jentene som kommer ut med nettball og guttene som kommer ut med fotball. Det er eksempelet kanskje litt banalt her i forhold til figuren. Men jobben til et sånt system, det er rett og slett å bestemme vektinger slik at det er de riktige personene som blir gruppert sammen. Og en kan godt her også gjøre grupperingen i flere steg, sånn som hadde et tre med flere greiner. Det vil en normalt måtte ha, for her må en jo tilfelle her da, så vil en vekta på kjønn, ikke sant? Det var ja eller nei, det om det skulle være fotball eller nettball, mens her så kunne en tenke seg at en ikke begynner med kjønn, men begynner med noe annet og vekter oppover. Sånn at det er også et prinsipp som det går an å lage algoritmer for, som, og en kan programmere og få til sånne her neurale nettverk til å gi en råd om hva som vil skje i fremtiden, eller hvordan en skal klassifisere. Så da har vi sett på to ulike sånne metoder for å lage sånne trær. Så er den andre gruppa ut av sånne dataminingsproblemer, det er når det er ikke et bestemt attributt jeg vil vite noen ting om. Jeg vil ikke vite om den der studenten velger nettball eller fotball. Det jeg vil vite nå er hvilke studenter som ligner på hverandre. Hvilke som jeg kan gruppere sammen. Jeg vil ønske å lage en gruppe ut av de som er mest like. Og i begge de to forrige eksemplene så var det sånn at systemet vårt lærte hvordan det skulle gjøre klassifisering, og det første systemet startet med å lage det beslutningstreet. Det andre systemet startet med å gi vekter til de forskjellige attributtene, men nå er det ikke snakk om noe sånn læring. Nå må vi bare sette i gang og prøve å gjøre denne grupperingen vår uten å ha noe sånn læringsperiode i starten. Og da er det egentlig om å gjøre noe da, å finne en metode for prøving og feiling som gjør at jeg fort finner fram til grupper. Og da skal jeg vise dere et eksempel på en sånn metode, men ja, her var det først noen eksempler på hvor man kan bruke det da. Clustering, slå sammen. Land har samme type økonomi, kunder har samme kjøpsmønster, det er Coop bruker det tydeligvis, pasienter med samme symptomene for å gi diagnoser, dokument med lignende innhold, det kan være relevant å lete etter i en del sammenhenger, ja, og finne mønster i forbrytelser for å kunne forutse kriminalitet. Det er eksempler på sånn clustering her da. Men disse her fire figurene, de representerer en sånn metode som vi bare sånn kjapt skal skissere hvordan den gjør. Og igjen så er det et enkelt eksempel der vi tydeligvis har to kontinuerlige attributter, sånn at alle instansene våre kan vi plassere som punkt
i en graf, skal vi se, hva kan det være da? Det kan være for eksempel at du har lønn på første aksen, og så kunne det være høyde på andre, for å velge noen helt merkelige ting igjen da. Men to kontinuerlige ting som går bortover på disse aksene. Høy lønn langt mot høyre. Hvis du er lang, så er du langt opp. Og hvis du er både lang og har høy lønn, så havner du oppi her. Liten og låg lønn, så havner du nedi der. Det er bare et helt tenkt eksempel. Det heter K, fordi at den K-en, det er et antall. Så den forteller hvor mange sånne kløster du skal ha. Så du bestemmer deg på forhånd for hvor mange grupper du vil plassere disse inn i. Og gjette på at den som regel får litt hjelp av algoritmer eller et eller annet til å velge hva denne K-en skal være. Den bør ikke være for stor. Her er det valgt 3. Og så velger den bare ut 3 tilfeldige ut av de instansene den har til å være liksom sentrum i disse kløstrene. Jeg tror at disse 3 punktene her skal være sentrum. Og de kan du velge akkurat som du vil, men det er en fordel, det går raskest hvis du velger de litt som spredd, at de ikke ligger helt tett inn til hverandre. Så tar en og regner ut avstanden til de 3 valgte punktene her da, fra absolutt alle punkt i planene. Er det en grei ting å regne ut en sånn avstand? Det er relativt enkelt å gjøre. For hvis jeg har 2 punkt i planene, så skal jeg finne den avstanden der, finne ut hvor lang den er. Så kan jeg tegne en rettvinklet trekant. Ikke sant? Og da kan jeg bruke Pythagoras setning, for den er forskjellen i x-koordinat til de 2 punktene. Den er forskjellen i y-koordinat. Så hvis jeg kaller den nå for y og den for x, så kan jeg kalle denne som jeg er interessert i for z, da, så vet man at z i andre er x i andre pluss y i andre, og det betyr at z er kvadratroten av det der. Så det er en helt enkel grei ting å gjøre, og regne ut den avstanden, vel å merke, så lenge det er 2 dimensjoner, men du kan gjøre tilsvarende hvis det er flere dimensjoner da. Ok, så regner jeg ut denne avstanden fra for eksempel punktet her til alle de 3, og så grupperer jeg punktet sammen med med det midtpunktet som man er nærmest. Og det er gjort her borte. Og nå, når jeg satt og kikket på dette, så sa jeg, ja, men de punktene der, de er jo nærmere den enn de er den. Men så la jeg merke til at enheten på aksene er jo ikke den samme oppover og bortover, så det er helt sikkert riktig slik som det er tegnet her. Så de punkter som det er ring rundt, de ligger nå nærmest den, og de punktene her ligger nærmest den, og de 2 punktene der oppe ligger nærmest den 3. Når jeg har gjort det, så er det jo slett ikke sikkert at dette er riktig, for de var jo litt valgt i hytt og vær, disse her punktene mine. Det jeg gjør nå er at jeg skal velge meg nye midtpunkt. Og det gjør jeg ved å beregne hvor det er det punktet som har kortest summen av avstanden til alle disse punktene i dette klusteret mitt er kortest. Så jeg finner på en måte et midtpunkt nå i det klusteret jeg har. Så nå beregner jeg et midtpunkt. Og det er heller ikke noen sånn stor kunst å gjøre, fordi at du kan bruke litt samme prinsippet her, og med litt gode algoritmer, så er det relativt greit å regne ut. Og så gjentar jeg prosedyren som jeg gjorde her oppe, at nå har jeg fått meg 3 nye beregnet midtpunkt, så tar jeg hvert av disse punktene og sjekker hvilket ut av disse midtpunktene er nå punktene mine nærmest. Og da, jeg vet ikke om det ble noen av de som flyttet på seg da, når jeg gjorde det. Eller ble de værende i det klosteret de var. For nå kunne det jo hende at det var et eller annet midtpunkt som nå flyttet på seg. Kan dere se om de gjorde det? Nei, er et av disse som bytta plass? Jeg så nesten... Ja, det er et som bytter, ja, for det at jeg ser at han har gjort en ny beregning og funnet, og de er blitt plassert litt annerledes igjen.
Og det, og så gjentar en dette helt til disse her midtpunktene ligger i ro, og da tenker en at de kløsterene som jeg nå har laget, det er gruppene jeg har. Så det er den som heter K means clustering, min er sånn gjennomsnitt. Så ja, i alle fall så er det en måte å gjøre dette på. Da finnes det algoritmer som gjør dette her, som gjør sånn gruppering. Helt til slutt så det er helt sikkert masse eksempler jeg kunne ha brukt på dette her, men i dag så så jeg får et sånt en nyhetsbrev fra MIT ganske ofte med sånne her publikasjoner som sikkert er gjort av forskere på MIT da. Og der var det jammen en som hadde drevet med datamining som kom i dag, og han hadde var interessert i kulturell variasjon. Så han lurte på, han ønsket å gruppere forskjellige land utifra land som han mener har lik kultur. Og så er spørsmålet, hva er kultur? Jo, sier han, mat og drikke, det er viktig for kultur. Så han har undersøkt, han har gått, altså brukt data ifra et sosialt nettverk som ikke var Twitter og ikke var Facebook, og, men som hette et eller annet på F, og, så, og jeg var ukjent for meg, men det kan hende at dere har vært borti. Det heter Foursquare. Noen som har vært borti? Nei? Funnet, det, tydeligvis brukt en del i USA og Japan i alle fall, blant annet. Men han hadde brukt data derifra, og så lette han etter variasjon når det gjelder mat og når det gjelder drikker. Og så har han laget visuelle framstillinger av, det, av funnene sine. Da. Så de landene som ligner mest på hverandre når det gjelder drikke, jeg vet ikke om det gjelder hva en drikker eller når en drikker, eller begge deler, det er jeg litt usikker på, kanskje når, tror jeg. Så har han sagt at hvis landene er veldig like, så blir det veldig mørkt her. Og da får du en mørk diagonal, fordi at der har du der har du USA mot USA, der har du Tyrkia mot Tyrkia på diagonalen, så det er klart at landet er like med seg selv. Men det er en del andre som er ganske mørke også, og så de som er lyse, der er det mer forskjeller. Så har han gjort det samme når det gjelder fast food, altså mat, ja, fast food, og det han kaller for slow food, som er maten spiser saktere i andre sammenhenger. Og da ser man at det er mest likheter når det gjelder drikker, så er det relativt mye likheter her også, men også er det mye mer forskjeller på slow food. Så han har visualisert på en måte funnene ifra disse her datamining-teknikkene sine. Og så har han også laget en sånn noen sånne kløster der han har plassert de landene som er mest like sammen, og noen ting er kanskje ikke så veldig overraskende, for eksempel at Frankrike og Spania er nok så like, det var kanskje ikke så overraskende, men at Tyrkia, som i stor grad er et muslimsk land, er veldig forskjellig fra Indonesia, det er kanskje en større overraskelse, det betyr, eller kanskje dette betyr at religionsgrensen ikke betyr så mye likevel. Så har han sett på en del byer, så du får en gruppe med byer her som ligner hverandre, så har du noen her, og noen andre oppi her. Og så har han også tatt for seg i tre av byene, London, New York og Tokyo, har han sammenlignet ulike områder i byen, men vi ser at de grupperer seg relativt likt, litt mer forskjeller i London enn i de to andre. Så det er resultat han har funnet på bakgrunn av datamining-teknikker, men hvilke teknikker han har brukt, det kunne jeg sikkert ha funnet ut ved å lese hele artikkelen, men det gjorde jeg ikke. Men hvis dere vil lese den, så ligger der lenke i der. Er lenker nederst. Da er det den digitale spor, lenke til den ene filmen. Skal vi se 10 minutter an? Ja, da håper jeg har lyd. Det har jeg glemt å sjekke, nå får vi se.
håper dette går bra. Ja, vi har lyd. Så flott. Same things over and over again, and their criminal offending patterns
Jeff believed he could find repeating patterns of criminal behaviour in the LAPD's vast dataset. 13 million crimes recorded over 80 years. The LAPD have droves and droves of data about where and when crimes have been occurring. It represents a treasure trove of potential information for understanding the nature of crime. The LAPD already use their crime data to identify hotspots of crime. But that only tells them where crime has already struck. We've gotten very good at looking at dots on a map and where crime has occurred. And the problem with that is that sometimes you're making an assumption that today is the same as yesterday. Jeff Brantingham planned to do something more radical and more useful. Predict the future. He believed he could use patterns in the crime data to predict where and when crime was likely to occur. We've long used the patterns in nature to make predictions. From the setting sun, we learned when to expect the new day. The phases of the moon allowed us to forecast the ebb and flow of the tides. And from observing the patterns of the stars, we mastered the art of navigation. But Jeff Brantingham wanted to do something far more ambitious. He wanted to tease out patterns in the apparent chaos of human behaviour. To uncover them in the LAPD's vast dataset of 13 million past crimes. You can have gut feelings about the crime, but ultimately you need to think about working in a mathematical framework, because mathematics gives you the ability to understand exactly why things are happening within the data in a way that gut feelings do not. Jeff needed an expert in pattern detection. He turned to his colleague, UCLA mathematician George Mohler. As mathematicians, we're interested in understanding what's around you. So, how do waves propagate if you throw a pebble into the water? The distribution of trees in a forest. So mathematical models can help you understand those types of things. George could use mathematical tools to see what was hidden in the crime data. And there were hints of a pattern in it. What you see is that after a crime occurs, there's an elevated risk, and that risk travels to neighboring regions. So what we wanted to do was develop a model to take that into account, so police could maybe use that information to prevent those crimes from occurring. He started with a mathematical model that was already